Kværner Lodalen, som vi nå skal se, opprinnelsen til Kværner Bruk, senere konsernet Kværner. Det var på Kværner at Oluf Adelsten Onsum startet et støperi i 1853, som senere ble utvidet til et mekanisk verksted. Til å begynne med laget de støpegods for blant annet landbruk, bygningsindustrien og husholdninger, som dette vaffelgjerne fra den første tiden. Onsum gikk konkurs i 1887, men verkstedet levet videre som et aksjeselskap med nye eiere. Slik så verkstedet ut i 1894. Lokomobiler, transportable dampmaskiner, ble i sin tid laget i større antall. Og slik så Kværner ut i 1920. Den store administrasjonsbygningen midt på bildet står der fremdeles. Kværner Bruk, slik det så ut da denne filmen ble tatt opp i 1998. Dette sett fra Konovs gate. Og dette sett fra høyden øst for verkstedet. De gule bygningene støperiet som ble utskilt som egen bedrift, Jøtul, i 1928. I arkivet det tegninger av det meste av det som ble produsert i de 145 årene verkstedet var i drift. Ingeniørene har tatt i bruk det mest moderne utstyret, dataassistert konstruksjon, DAC, hvor alle tegningene lages elektronisk. Konstruktøren kan dreie tegningen i alle plan, slik at man får et tredimensjonal inntrykk av konstruksjonsdetaljen. Etter at tegningen ferdig, kan den skrives ut på papir for bruk i verkstedet. Vi nå kommet inn i selve verkstedet. I denne delen av plateverkstedet blir løpehjulene for turbinene sveiset, slipt og polert. Vi kommer tilbake hit senere. I maskinverkstedet blir alt sponfraskillende arbeidet utført. Gjennom verkstedet det en kranbane, og vi tar oss en tur med denne fra nord til syd. Verkstedet et av Norges største. Vi tilbake i plateverkstedet. En delvis manuell sirkelbrenner skjærer ut en rondell. Til plateverkstedet hører det også en datastyrt brennemaskin. Et kraftig elektromagnetisk åk løfter platen på plass.
Maskinen kan brenne plater helt opp til 300 mm tykkelse. En hydraulisk vertikal presse- og valsemaskin former platene. Før sammensveisingen kan det være nødvendig å fintilpasse de enkelte delene ved punktvis oppvarming. Det skal stor øvelse til for å klare denne operasjonen. Andre metoder for tilpassing å bruke bjelker og hydrauliske jekker. Først sveises det inne i trommelen. Det brukes bare elektrisk sveising med automatisk mating av sveisetråden. Under sveisingen danner det seg et lag med slagg utvendig på sveisen. Dette fjernes med en trykkluftdrevet slagghammer. Vi skal nå se på hvordan en skovle til et Francis løpehjul blir formet. Først blir den ferdig tilskårede platen varmet opp til 1050 grader i denne glødeovnen. En trykkluftoperert løftetang av egen konstruksjon som henger i en traverskran henter platen i ovnen. Dette et meget varmt og intensivt arbeide som krever et godt sammenarbeidet team. Skovlemnet blir lagt i den hydrauliske pressen, som har et maksimumtrykk på 1000 tonn. Thank you.
Overblokken presser så platen mot underblokken, slik at skovlen får den riktige formen. Et løpehjul oppspent I en sveise- og slipemanipulator. Løpehjulet kan roteres og tippes slik at det lett å komme til for videre arbeide. Skovlene til et løpehjul for en Francis-turbin blir polert. På et annet løpehjul blir innløpet slipt, og på det tredje blir sveisefugene slipt. Innvendig sliping I løpehjulet for en Francis-turbin. En annen måte å fjerne overskytende materialer I en sveisefuge å bruke kullbuemeisling. Pulverbuesveising, hvor pulveret brukes som dekkmiddel.
Etter sveisingen blir en del av pulveret suget opp og brukt på nytt. Sveisemanipulator brukt sammen med rotasjonsmanipulator ved innvendig sveising av skallplatene. Spiraltrommelskallet tilpasses og sveises til stagringen. Skallplatene skåret ut i en brennemaskin og deretter valset til riktig form. Arbeidet med tilpassingen meget krevende og fordrer stor nøyaktighet. Taljer og jekker brukes for å få platene plassert på helt rett sted før sammensveisingen. Etter oppstilling sveises skallplatene innvendig og utvendig. En annen stagring sveises og slipes. Sammensveising av store deler i en manipulator. Å sveise inn i en slik trommel et krevende og tungt arbeide. Sveiseren må bruke friskluftmaske. Etter sveisingen blir sveisefugen slipt og slipestøvet fjernet med en støvsuger. Produktkontroll svært viktig. Hele tiden blir det kontrollert at alt etter spesifikasjonene. I dette tilfellet det et øvre turbinlokk som kontrolleres. Sveising av en del for en nåleservomotor for en peltonturbin. Vi nå tilbake til maskinverkstedet. En stor akseldreiebenk blir en del av strekkstaget til en oljeplattform i Nordsjøen dreiet og gjenget. Smi og støpegods blir kjøpt inn utenfra. I denne karuselldreiebenken fra Schies i Tyskland kan gods helt opp til 150 tonn og med en diameter på 13 600 mm dreies. Stagringen som vi så i plateverkstedet blir også dreiet i denne karusellen. Maskinen som brukes for innfesting av det skjærende verktøyet montert på bordet i karuselldreiebenken. Trommen står stille og bordet går rundt. Noen ganger må man ta i bruk slike uvanlige løsninger. Dette en av verkstedets store horisontale bore- og freseverk med påmontert vinkelhode. På denne måten kan avsponingen foregå optimalt. X, Z og Y-aksene angir et punkt på arbeidsstykket, mens de to andre aksene angir retningen på verktøyet. Dette kalles for femaksemaskinering. Fjerdeparten av en stagring for en pumpeturbin blir presisjonsbearbeidet.
Etter at to fjerdedeler sveiset sammen, fortsetter bearbeidingen. Skiftet av vendeskjær på freseverktøyet. Betjeningsplattformen kan kjøres dit operatøren ønsker, helt uavhengig av resten av maskinen. Dette er en kompressorhushalvdel til en gassturbin som oppspent I den samme maskinen. Nå det boring av hull for sammenføyningen som gjøres. Hullene må nødvendigvis stemme helt med hullene I den andre halvparten. Fresing av løpehjulskovel for en Francis-turbin. Et løpehjul til en Francis-turbin klart for videre maskinering I en karuselldreiebenk. Arbeidet med fastspenningen må gjøres svært nøyaktig og tidkrevende. En feilinnstilling kan være katastrofal. Ved maskineringen benyttes hardmetallverktøy som tåler temperaturer langt over 1000 grader og har lang utslitningstid. Når maskineringen av en turbindel ferdig, I dette tilfellet et pumpehjul, kan det som her være aktuelt å sette delen på et målbord sammen med den delen den skal passe til for nøyaktig kontrollmåling. Dataene for verktøymålingen overføres til maskinens PC. Programdataene overføres via datalinje direkte fra programmeringsavdelingen. Kontroll og oppretting ved hjelp av en kastindikator med mulighet for avlesing av en hundredels millimeter. Hullet bores med et vanlig spiralbor.
En lærling i ferd med å montere et 90-graders vinkelhode på et horisontalt bord- og freseverk. Etter at det gjort, skal arbeidsstykket, som i dette tilfellet et lite løpehjul for en Pelton-turbin, spennes opp for maskinering. Maskinering av turbinrør har i alle år vært en del av arbeidet som blir gjort på verkstedet. Her det flensen som blir frest. Med et 90-grader vinkelhode det mulig å frese et kilespor inne i navet. Kontroll av dreying innvendig i et rør. Bordstangen har innebygd dempelement for kontroll av utilsiktede svingninger under bearbeidingen. Maskinering innvendig med en liten karusell. Dreiesponene kan fjernes manuelt med en magnet. Dreielegeme til en kuleventil for et turbinanlegg blir maskinert i en annen mindre karusell. I den samme maskinen blir det også maskinert et lokk for ventilen som skal monteres i stedet for turbinrøret når ventilen skal trykkprøves. Et mindre maskineringssenter finnes også. Til dette hører en PC og et betjeningspanel. Stedet hvor selve maskineringen foregår helt innelukket. Maskinen har et eget verktøymagasin. Skiftet av verktøy skjer automatisk, styrt av dataprogrammet. Maskineringssenteret brukes til komplisert maskinering av mindre deler. Verkstedet har også flere datastyrte dreiebenker med revolverhode hvor verktøyet for arbeidsoperasjonene oppspent.
Også på disse dreiebenkene arbeidsområdet innelukket. Et dreie- og maskineringssenter som kan utføre de fleste bearbeidningsoppgavene. Dekselet oppe for å rigge maskinen for neste oppgave. Oppmålingen av verktøylengdene automatisk. Til enkelte oppgaver brukes det fremdeles manuelle maskiner, som denne universalfresmaskinen. Og her en manuell radialboremaskin I bruk. Vi har også vanlige manuelle dreiebenker. I dette tilfellet pusses og kontrolleres tetningsflaten I en ventil. I en annen dreiebenk bores og gjenges det. De gamle kunnskapene må derfor holdes I hevd. Når det skjærende verktøyet til maskinene skal klargjøres, benyttes en målemaskin som kalles forinnstillingsapparat. I det måles verktøyet opp til korrekt lengde og diameter. Inne I verktøyavdelingen det en presisjonsbordslipemaskin for sliping av high-speed-bord. Gjennom verkstedet går en såkalt harpuntransportør, som samler opp dreie- og fresespon og bringer dem til en kvern som maler dem opp. Deretter går sponene til en container på utsiden, blir så sendt bort for gjenbruk. En mann sørger for smøring av utstyr I verkstedet. Før turbinene blir levert fra verkstedet, blir de prøveoppsatt for å se om alt helt korrekt. I dette tilfellet det sammenstilling av ledeskovlene og øvre turbinlokk som kontrolleres. Også spjellventiler for turbinrør blir laget. Her en av dem under sluttesten rett før den forlater verkstedet. I de seneste årene ble det også laget komponenter for oljeindustrien. Tilpassing av deler til en oljerigg.
I en automatsveisemaskin blir flensene sveiset fast til rør som skal brukes I oljeindustrien. Etter at sveisingen ferdig, blir rørene trykkprøvet. Til slutt blir de ferdige rørene overflatebeskyttet og transportert ut. Det blir laget et stort antall clamp-konnektorer som brukes til å skjøte rørledninger I Nordsjøen. Prøvemontasje og testing av strekkstagkomponenter til Heidrun-plattformen. Spesialverktøy for å skifte ut lastceller under vann. Lastcellene måler belastningen på strekkstagene til plattformen. Montasje og testing av komponenter til Heidrun-plattformen. Montasjeverkstedet for stålstrukturer for undervannskonstruksjoner. Test av et inntrekningsverktøy for rørledninger som kommer fra oljebrønnene. Verkstedet lager også komplette gassturbinanlegg for elektrisitetsforsyning både på land og på oljeplattformer. I 1999 var eventyret ute, etter 146 år.